Hei, jeg heter Katrine, og jeg leder for Forebyggende enhet, som en nyopprettet seksjon i bydel Grorud. I Forebyggende enhet så det barnet og ungdommen som i sentrum. Vi jobber for å forhindre utenforskap og fange opp tegn på negativ utvikling på et tidlig tidspunkt. Dette gjør vi ved å legge til rette for et godt, trygt og inkluderende oppvekstmiljø for alle. Vi tilbyr gruppeoppfølging og individuell oppfølging, som kan blant annet være å gi råd og veiledning, støtte og koordinere tiltak og tjenester for barn og unge og deres familier. Oppvekstavdelingen i bydelen og skolene har startet et felles prosjekt for å opprette nærmiljøskoler. Vi ønsker å oppnå et tettere samarbeid hvor tjenestene og samarbeidspartnerne samles rundt skolene. Målet med prosjektet å sikre at barn og unge får en trygg oppvekst og sikre at alle får like muligheter til å fullføre og bestå videregående skole. Hei, jeg heter Gina og sosionom. Jeg jobber som ungdomskoordinator her i Forebyggende enhet i bydel Grorud. I min stilling som ungdomskoordinator så jobber jeg med SALTO-oppfølging av ungdom som har begått kriminalitet. Det jeg liker aller mest i min jobb som ungdomskoordinator jo det å sørge for at ungdommene får et helhetlig og en god oppfølging, og at vi har muligheten til å være veldig tett på. I tillegg så jeg jo selv vokst opp i bydelen, noe som også en motivasjon i seg selv, og gjør at jeg kjenner på en glede over å kunne hjelpe ungdommene i bydelen til å få en fin oppvekst, slik som jeg selv har hatt. Hei, jeg heter Morad Yarodi, og jeg bydelskoordinator ved Otulven. Mitt engasjement for denne jobben er at jeg selv oppvokst i bydelen, jeg hadde en fin oppvekst, og jeg ønsker å bidra til at andre også får en fin oppvekst. Otulven er et undervisningsløp for deg som har hatt en litt vanskelig ungdomsskoletid, eller for deg som ikke ønsker å gå på et vanlig videregående skoleløp. Hei, jeg heter Marianne Kristensen. Jeg jobber som familierådskoordinator for Forebyggende enhet. Jobben min går ut på å hjelpe barn og familier som kan ha noen utfordringer i hverdagen sin. Jeg hjelper med å samle nettverket omkring familien og inviterer dem til et familieråd og legger de beste rammene for at de da i fellesskap kan finne noen gode løsninger sammen til å hjelpe, så hverdagen kan være bedre for barnet og familien. Hei, mitt navn Sal Yusuf Mahmoud. Jeg jobber som nærmiljøskolekoordinator i bydel Grorud Forebyggende enhet. Jobben min som en nærmiljøskolekoordinator å være et bindeledd mellom skole, bydel og frivillige organisasjoner. Og det vil si at man et bindeledd for å bedre hverdagen til barn og unge og deres familier i bydel Grorud. Jeg har ansvaret for Apløkka, Ammerud og Rødtved skole, der dere kan møte på meg på deres skoler. Grunnen til at jeg søkte denne jobben fordi jeg har en nær knyttetning til denne bydelen, fordi jeg er født og oppvokst her selv. Så det jeg vil gjøre sørge for at barn og unge får lik mulighet til å lykkes i hverdagen, slik at de kan jakte sine drømmer. Hei, jeg heter Usain. Jeg miljøterapeut i Forebyggende enhet. Jeg jobber i Ammerud skoleområde, og det vil si at jeg jobber i Rødtved skole, Ammerud skole og Apløkka skole. Jobben min å jobbe miljøterapeutisk og forebyggende med barn og unge og deres familier som har behov for det både på skoletid og etter skoletid. Jeg 23 år og har vokst opp i bydelen. Jeg har hatt ulike jobber i bydelen, blant annet i Ammerudklubben, og har drevet ulike fritidsaktiviteter for barn og unge. Så du finner meg her, og jeg til enhver tid tilgjengelig, så det bare å komme og ta kontakt. Jeg heter Jenny, og jeg kommer til å jobbe som barnevernkonsulent i skole for elevene på Ammerud, Rødtvet og Apaløkka skole. Jeg kommer til å være en som du kan ta kontakt med hvis du, en venn eller noen i familien din, strever med noe som du tenker eller kjenner at dette hadde vært godt å få litt hjelp med. Hei, jeg heter Kristine, og jeg har fått en helt ny jobb her i bydel Grorud. Den heter Nærmiljø skolekoordinator. En nærmiljø skolekoordinator betyr at jeg til stede på tre skoler. Groruddalen skole, Grorud og Nordtvet. Min jobb å lytte til barn og ungdom og skape god stemning og finne aktiviteter som får frem smil og latter. Målet at skolene skal oppleves som sentrum i nærmiljøet, og min rolle å være et slags lim som ser muligheter og får folk sammen. Ser du meg? Ja, da håper jeg du tar kontakt, og at vi sammen får skolene og nærmiljøet til å yre av liv og god stemning. Hei, jeg heter Natalie, og jeg barnevernskonsulent i skolen. Jeg skal jobbe forebyggende og vil være tilgjengelig for barn og unge og deres familier. Hei, mitt navn Nahum Daniel,
Jeg miljøarbeider hos Forebyggende enhet i bydel Grorud. Jeg opptatt av at alle barn og ungdom som vokser opp i bydelen skal ha en trygg og fin oppvekst. Min jobb å gjennomføre samtaler med barn og unge og gi råd og veiledning. Og være en støttespiller som til stede for barn og unge. Velkommen til oss! Velkommen til oss! Vi ses!